Ro, vel blåst 36-16, og du var med på en kjempestart, og så satt du deg ned litt. Hvordan opplevde du kampen? Det var veldig, veldig moro I dag, og innmari gøy å holde litt rent I forsvar I starten. Så det har vi jo jobbet litt for å forbedre, så derfor så smakte det ekstra godt. Litt rent kanskje... Ja. Det sto vel 14-0 etter 17 minutter, det vel å holde veldig rent. Ja, det sjelden det ser sånn ut, men det var ekstra gøy da. Jeg trodde nesten ikke mine egne øyne. Så det var kult å få lov å være med på det. Vilde, da har du debutert I Postenligaen. Kjapt om opplevelsen. Det var veldig gøy. Det var over all forventning veldig, veldig morsomt. Det var det. Det var en ung gjeng som sto der I slutten I forsvar, men dere klarte det bra. Var det gøy å jobbe sammen med Frida og de andre der? Ja, det var veldig gøy at vi fikk muligheten, og at det de yngre som på en måte tar tak for slutten, så det var veldig gøy for den muligheten. Mm. Og så fikk du en scoring. Ja, det var bra. Det var veldig gøy. Da du på tavla. Ja. Bra. Ja. Da vi Anna her. Du her har dere ikke sett på en stund I Postenligaen. Har rekt litt annet I mellomtiden. Blitt mamma og fått orden på et kne. Da var det full fart I en tid. Hvordan var det? Det var helt nydelig. Dette her. Jeg har drivet og sett på alle andre I lang tid nå, så det var kjempedeilig å være tilbake. Du fikk prøvd deg godt I forsvar, og også... periode I angrepsspillet, men jeg synes vi så tendenser. Hvordan vurderer du selv innsatsen din forover og bakover? Jeg synes det var ganske bra faktisk. Jeg kunne ta litt høyde og være I dueller, og det jo det jeg liker. Og kan du ikke bare si det rett ut? Du liker å takle. Ja, jeg gjør det. Det var veldig deilig å få litt samspill med de andre I angrep, både til Isa og til Thea, det var kjempedeilig. Å kunne være med begge veier, det top notch også. Alma, det var vel en det bare jeg klipper. Ja, det greit. Alma, det var vel en grei start på Postenligaen debut for Larvik. Ja, det var veldig gøy, utrolig bra. Det var veldig bra bakover, så det ble litt enklere å få litt to redninger da. Kan du huske å ha holdt nullen I drøyt 17 minutter I Postenligaen? Nei, så det var helt, det var liksom, jeg kunne ikke tro når jeg så på tavla at jeg holdt så lenge. Men det var veldig moro å sette standard fra første. Anja? Postenliga I gang igjen. Hvor til banens beste I første kamp og nyere I hallen. Bra start. Ja, takk. Hvordan var det opplevde du? Du var med fra starten når Larvik dro ut og ledet 14-0 etter 15 sekunder, tror jeg den holdt. Hvordan var det den følelsen? Ja, det var kjempegodt. Jeg har gått og gledet meg til det her sånn siden mai. Jeg synes det var veldig gøy å få vann på. Hvis du skulle sette fokus på et par ting som du synes Larvik var bra på I dag, hva vil du si? Jeg synes vi var veldig flinke I forsvar, spesielt I første delen av første omgang der sånn, når vi fikk satt den og så kjørt og løpt på det. Og så synes jeg at når vi får systemet av oss til å sitte, så gjør vi det bra også når vi får flyttet ballen, kjapt nok. Vi fant et Larvik-innslag til I Trønderhallen. Monica Ingrid, debut Postenligaen, 2x30, skåringer fra rekruttstallen I Larvik I et par tre år. Hvordan oppleves det? Det veldig moro. Det kjempegøy å få komme inn på et så høyt nivå, og så klarer vi å gjøre noe bra I hvert fall. Ja, det var bra. Men det var kanskje en tøff kamp på debuteringen? Ja, det var det. Må innrømme det. Men da det ekstra gøy hvis man liksom klarer å få til noe riktig. Så, det ikke så gærent å score mål på den gjengen du har... Jeg var liksom målet for dagen, så det veldig moro. Så lykke til videre. Tusen takk.